Hei sammen, folkens. Jeg prøver meg igjen. Jeg lagt en liten video før i dag, som har blitt delt rimelig mange tusen ganger, som vanlig, på Facebook. Det er disse bomma, da. Det er disse fordømte avgiftene som blir trøkka ned over huet på oss. Fortsatt så er det stilt, altså. Det er ingen som kommer med noen gode forslag. Gode forslag til at vi kan slippe unna. Ikke slippe unna, men slippe særavgifter. Slippe tilleggsavgifter. Altså, hva skjer den dagen renta går opp? Hva skjer den dagen næringslivet lokalt går til helvete fordi ingen som reiser inn til byen og handler lenger? Tenk litt lengre enn den der jævla bommen, da. Vær så snill. Det er lov å tenke litt. Når du sitter der lokalt i kommunestyresaler og tramper folk midt i trynet. Dere legger badeanlegg midt i sentrum. Dere lager et samfunn for de få midt i byen. Har dere ikke noe som helst følelse for de som bor utenfor byen? Vil dere ha alle inn i maurtua? Hvordan kan det nå? Bare lurer jeg. Ja, jeg bare rett og slett lurer. Er det noen som har noe svar? Jeg vet ikke.